Ok, vi går videre. Vi avsluttet med dette her med troens lydighet, som Paulus taler om. Han taler om det i Romerbrevet 1, vers 5-6, der hvor vi har kommet. Han taler om det i Romerbrevet 15, 18, 16, 26 og 1. Korinterbrev 1, 19. Så ser man at Paulus igjen og igjen kommer tilbake til dette her med at troen ikke kun er en, hva kan man si, en erkjennelse av at det finnes mer mellom himmel og jord enn andre steder. Men at troen faktisk bærer med seg en lydighet. Og vi leste der Jesus sier at hvis de elsker meg, så vil det altså resultere i at de holder mine bud. Tro og gjerning, det henger sammen. Det betyr ikke at vi frelses ved å gjøre gjerningene. Men det betyr at hvis vi tror, så vil gjerningene følge med. På samme måte som at hvis jeg står midt ut på veien, og du råber til meg, Ronald, flytt deg, det kommer bil. Hvordan kan du se om jeg tror på deg? Ved at jeg hopper ut av veien? Ved at jeg flytter meg? Hvis ikke det er noe reaksjon, hvis ikke det er noe handling på det jeg hører, så vet du egentlig at jeg ikke tror på det jeg hører. Og derfor er det så, når mennesker i dag hører Guds ord forkynt, hvis ikke det er noe reaksjon, hvis ikke det er noe handling, hvis det de hører ikke fører til en forandring i deres liv, så kan man konkludere med at de faktisk ikke tror på det de har hørt. De kan måske si de tror, men realiteten er at elsker du Jesus, så holder du hans bud. Det betyr ikke at du er feilfri, det betyr aldri at du feiler, men når du feiler, så vender du deg om og sier, Jesus, tilgi meg. Når du blir frelst, så er det å bekjenne Jesus som Herre i ditt liv. At Jesus er Herre i ditt liv, det betyr i bunn og grunn at det er han som er sjefen. Han er den som bestemmer. Og nå vet vi at han er ikke en forferdelig slem herre, han er en god herre som ønsker oss det beste. Men det forandrer ikke på det faktum at det er han som er Herren. Videre så står det i Romerbrevet 1, 7, så står det til alle Guds elskede i Rom. Og her har vi ingen problem. Gud elsker alle i Rom. Men så står det som er kalt til at være hellige. Nåde være med jer og fred fra Gud, vår Fader og Herre, Herren Jesus Kristus. Det er meget interessant å se at når Paulus, når han skriver til de forskjellige menigheter, så ser man igjen og igjen en frase hvor han skriver til de hellige, eller til dem som er kalt til å være hellige, eller til å bli hellige. Hele tiden er det et fokus. Du ser aldri at Paulus skriver til synderne, frelst av nåde i Korint. De kunne ellers vært noen, de var ellers noen verre syndere, når man leser en del av de ting som de gjorde. Men selv til Korint, så ser man at Paulus skriver til de hellige, og så kommer han med en lang liste over alt det her som de gjør forkert, og synder som er i menigheten, og ting de må omvende seg fra. Stadigvæk så skriver han til de hellige. Og jeg tror faktisk en av grunnene til at vi har problemer med dette her, fordi man har ofte en frase som man hører, i hvert fall meget i Norge, så hører man det her, at man er en synder frelst av nåde. Og det høres meget korrekt ut, det lyder meget kristent. Problemet er at synder frelst av nåde, den setningen står ingen steder i Bibelen. Hva står det om synderen i Bibelen? Det står at han er død. At han er begravet, at han ble korsfestet med Kristus. Og så står det at vi er blitt
født på ny. 2. Korinterbrev 5,17 sier om noen er i Kristus, så er han en ny skapning. Han er altså ikke en gammel skapning, frelst av nåde. Nei, han er en ny skapning. Når man sier «jeg er en synder, frelst av nåde», så sier man egentlig, om noen er i Kristus, eller jeg som er i Kristus, jeg er en gammel skapning som nå har blitt frelst av nåde. Men det er ikke det 2. Korinterbrev 5,17 sier. 2. Korinterbrev 5,17 sier at om noen er i Kristus, så er han en ny skapning. Jesus fikset ikke på det gamle. Jesus pusset ikke på fasaden. Nei, han fjernet det gamle. Det står faktisk også videre der i verset at alt det gamle er blitt borte. Se alt, eller si det gamle er blitt borte, se alt er blitt nytt. Jesus fikser ikke på det gamle, han fjerner det gamle. Og så gir han deg et nytt hjerte, en ny ånd i ditt indre. Så vi er ikke synder og frelst av nåde. Det er måske en kristen ting å si, det er måske noe som lyder pent. Men jeg er en ny skapning i Jesus Kristus. Det er det jeg er. Ja, jeg var en synder tidligere, men den synderen, han er død og begravet. Nå er jeg en ny skapning. Nå er jeg ikke lenger den gamle skapningen. Det er blitt borte. Det er ferdig. Jeg er en ny skapning i Jesus Kristus. Det gamle er blitt borte. Se, alt er blitt nytt. 2. Korinterbrev 5,17. Litt av grunnen til at man har problem med å kalle seg selv hellig, eller til å kalle andre mennesker hellig, det er at vår forståelse av ordet hellig, det er at det å være hellig, det er å være feilfri. Og i en forstand så vet man at Gud er hellig, han er feilfri. Det er sant. Men når Bibelen taler om det å være hellig, så kan man si, faktisk en måte du kan oversette ordet hellig på fra grunnteksten, det er å være satt til side for spesielt bro. Og så står du måske og tenker, hva i all verden har det med hellighet å gjøre? Være satt til side for spesielt bro? Vel, det fungerer på den måten. I Gamle Testamentet så hadde de forskellige redskaper som de brukte i tempelet. Man hadde forskellige kopper, kar, alle mulige forskellige ting. De tingene som ble brukt i tempelet, de skulle ikke brukes til hverdags. Så hvis du hadde en kopp som ble brukt, eller et krus som ble brukt inne i tempelet, kan man si i tempelets tjeneste, så skulle du ikke bruke den til å ha kaffe til hverdags. Da skulle den kun brukes til det bruket. Derfor sa man at det krus, det var hellig. Det var satt til side for spesielt bro. Og alle de redskaper som var i tempelet, det skulle man ikke bruke til hverdags. Det var satt til side for at det skulle brukes i tempelet. Det skulle alltid være tilgjengelig i tempelet. Så det å være hellig, vi har et bilde av det å være hellig, det er å ikke rye, det er å ikke drikke, det er å kun lese i Bibelen, ikke lese aviser, det er å ikke se på TV, det er å kun si halleluja, amen, og tale om Jesus. Og på en måte, man har et bilde av, kan man si, en person som er hellig, som nesten er sånn her fjernet fra denne verden. Men du vet, hellighet, det har like mye med hva du gjør, som hva du ikke gjør. Og å være hellig har like mye med hva du velger å gjøre, med, enn det har med faktisk også hva du velger å ikke gjøre. Jeg kan være ansatt i et firma, og så kan jeg måske få en sånn her liste over ting som jeg, kan man si, er sånn her regelliste, ting jeg ikke har lov til. For eksempel når jeg arbeidet som telefonselger, så fikk jeg en sånn regelliste hvor det stod for eksempel at jeg hadde ikke lov til å bruke telefonen til privat bro. Jeg hadde ikke lov til å ha kaffepauser utenom den tid som var avsatt til kaffepauser. Jeg hadde ikke lov til å si
bestemte ting i samtalen. Det var forskjellige ting som ikke jeg hadde lov til. Hvis jeg hadde satt meg ned en dag og overholdt alle de her ting som jeg ikke hadde lov til. Jeg brukte ikke telefon til eget bruk. Jeg satt ikke i kafferommet og drakk kaffe, hadde kaffepause der, sånn utenom. Jeg sa ikke de ting som jeg ikke skulle si. Hadde jeg nødvendigvis vært en god ansatt? Nei, ikke nødvendigvis. Fordi at jeg var ansatt for at jeg skulle selge noe gjennom telefon. Det var derfor jeg var en telefonseller. Jeg skulle selge noe. Jeg kunne overholde alle de ting som jeg ikke hadde lov til å gjøre. Men om ikke jeg selger noe, så tjener ikke firmaet noe penger på meg. Med andre ord, jeg er en dårlig ansatt. Det fungerer ikke at jeg arbeider der, og hvis de fyrer meg, så kan jeg si, ja, men jeg har jo ikke gjort noe galt, jeg har jo overholdt alle boden og alle reglene. Og de sier, ja, det har du gjort, men du selger ikke noe. Og fordi du ikke selger noe, fordi ikke vi tjener noe penger på deg, så må vi la deg gå. Men mange kristne, de tenker, hvis jeg bare lar være med å rye, jeg lar være med å banne, jeg lar være med å kikke på filmer jeg ikke skal kikke på, jeg lar være å bli hissig og vred, hvis jeg bare klarer å overholde bodene, hvis jeg bare klarer å holde meg på en måte, jeg lukker meg inne, og så bare sørger jeg for at ikke jeg bryter noen av bodene, så er jeg hellig. Nei, fordi hellighet, det har også med hva du gjør. Fordi det å være hellig, det er å være satt til side, og det stopper ikke der. Hellighet er å være satt til side for spesielt bro. Det er altså noe som Gud ønsker å bro deg til. Og det å være hellig, det handler ikke om alle de ting du ikke gjør, men det handler om å stille deg selv tilgjengelig for Gud. Når man helliger seg selv innenfor Gud, så betyr ikke det at jeg vasker meg og prøver å rense mitt sinn og gjøre de ting. Nei, å hellige seg for Gud, det er at man måske for en periode velger å ikke gjøre annet enn ting som har med Guds rike å gjøre. Da helliger man seg. Man stiller seg selv tilgjengelig, sånn at når Gud ønsker å bo en, så er han der, klar til bro. Man er satt til side for spesielt bro. Derfor så kunne Paulus skrive til menigheten i Korint, til de hellige. Ja, de var på ingen måter feilfri. De hadde stadigvæk langt å gå på sin helliggjørelsesprosess. Men hvis man er frelst og født på ny, så er man født av Guds ånd. Og Gud føder ikke syndere som man frelser av nåde. Nei, det Gud føder, det er hellig. Når du blir født på ny, ikke av menneskers vilje, men av Gud, det liv som blir født i deg, det er hellig. Det er født av Gud, og Gud føder ikke syndere. Gud er hellig. Gud kan ikke føde syndere, fordi han er hellig. Og derfor ser man at Paulus igjen og igjen og igjen i alle de forskjellige brev, så taler han til de hellige. Som kristne så er vi kalt til å leve hellig. Vi er kalt til å arbeide på vår frelse. Men det er bare viktig å forstå at når Paulus taler til de hellige, så taler han til mennesker som, ja, de er ikke feilfri, men de har blitt frelst. De har tatt imot Jesus, og det gjør at de er født på ny. Og når man er født på ny, så har man fått et ny identitet. Så Paulus, han identifiserte ikke seg selv med den gamle synderen. Og Paulus identifiserte ikke heller andre mennesker med deres synd. Paulus, han identifiserte andre mennesker med den nye skapningen som de var. Vi går hurtig videre til 1. Romerbrev 1,
8-15. Og der leser jeg hele det avsnitt for sammenhengens skyld. Der sier han: «Først og fremst takker jeg min Gud ved Jesu Kristi for jer alle, fordi det i hele verden forkynner om jeres tro. Gud, som jeg i min ånd tjener med evangeliet om hans sønn, er mitt vitne på at jeg uopphørlig nevner jer i mine bønner, og alltid beder om at det med Guds vilje dog endelig må lykkes meg at komme til jer. For jeg lenges efter at se jer, for at jeg kan give jer av åndens gaver, så I kan bli styrket, eller rettere, så vi sammen kan oppmuntres ved vores felles tro, jeres og min. Og det skal I vite, brødre, at jeg titt har satt meg for å komme, men hittil har jeg blevet forhindret. Men jeg vil nemlig gjerne høste noen frukt også hos jer, liksom blant de andre folkeslei. Både grekere, barbarer, både vise og oforstandige er jeg forpliktet overfor. Derfor min iver efter at forkynne evangeliet for jer også i Rom.» Det er meget interessant. Dette er måske en av de her indikasjoner på at Paulus ikke var den som hadde startet menigheten i Rom. Det talte vi jo helt i begynnelsen, at menigheten i Rom var sannsynligvis ikke en menighet som Paulus selv hadde startet, men det kan vi, jeg tror i alle fall personlig at det var en menighet som var startet ut fra Paulus sitt arbeid. Vi leser for eksempel at de hadde en skole i Antiokia, Tyrannese skole, mener jeg, og der ser man at ut fra den skolen så fikk faktisk hele Asien, på det lille Asien, på det tidspunkt, hører evangeliet. Så det var tydeligvis mange menigheter som var blitt startet ut fra Paulus sitt arbeid, hvor ikke det var nødvendigvis Paulus selv som hadde startet menigheten. Og der tror jeg at menigheten i Rom, det var en sånn menighet. Det var ikke en menighet som Paulus selv hadde startet, men det er tydelig at Paulus følte en tilknytning. Og det tror jeg fordi at han visste at det var en menighet som var blitt til gjennom hans arbeid. Og det er tydelig, det kommer også fram fordi at han sier at vitner på at jeg opphørlig nevner jer i mine bønner. Så menigheten i Rom var tydeligvis en menighet som lå, Paulus på hjertet. Han bar for den. Og når man leser gjennom Paulus sine brever, så forstår man at Paulus hadde en nød for menigheten. Han hadde en nød for det kristne fellesskap. Jeg tror ikke Paulus hadde en nød for menigheten som organisasjon. Jeg tror ikke han hadde nød for menigheten som et bestemt kirkesamfunn. Men han hadde nød for menigheten, fordi menigheten er Kristi brud her på jord. Det er Guds folk. Han hadde nød for at kristne skulle finne sammen og arbeide i enhet, sånn at legeme kunne bli knyttet sammen, sånn at legeme kunne bli ett legeme, og ikke et legeme som var spredt utover, men at man kunne få oppleve at legeme vokste sammen, og at vi sammen kunne romme Kristi fylde. Det var noe som brant i Paulus sitt hjerte, og det var noe som han konstant bar for. Vi tar en liten pause nå før vi går videre, og så fortsetter vi.